Som betaling for denne konsultasjonen. Vaniljesaus. Check it out. Oh, da var det gjort. Fint. Takk skal du ha, doktor. Ja da, snakkes. Vi snakkes. Du glemte pasienten din. Ja, neste deltaker i konkurransen er Caroline i 8C. Ja, Caroline, kanskje du kan fortelle hva du har kledd deg ut som? Zombie. Caroline er også zombie. Ja, det er jo mange av dem her i kveld. Er det? Ja, det, ja, sånn går det. Er du nervøs, eller? Nei. Erling, hør her. Du og jeg og mamma syns rumpehull er så gøy. Ikke sant? Skikkelig dritgøy. For det er det. Og du er skikkelig morsom som har funnet på det. Virkelig. Men det er ikke sikkert at alle syns at det er like gøy, ikke sant? Er du flau over meg? Nei. Nei, Erling, selvfølgelig er jeg ikke det. Selvfølgelig ikke. Neste deltaker ut er Erling fra 8B. Det her, ja. Første dag som ikke er zombie. Hva skjer, Abagera? Jeg har kledd meg ut, altså. Men jeg hadde lyst til å være noe annet. Det er spennende. Hva er du, da? Det er bare OK, se nå. Nei, det Jævla nerd. Det er ikke veldig Det var vanskelig, syns jeg. Er det noen som tar sjansen på å gjette hva Erling har kledd seg ut som? Vet du hva, den ble litt vanskelig for oss, den, Erling. Kanskje du bare skal fortelle det? Nå strammer du ordentlig, så presser du ut, og da skjønner vi det. Okay? Noen justeringer fra sidelinja. Da er vi klare igjen. Han driter. Ja, nå lurer jeg på om jeg så... Han er et rumpehull. Ja, nå tror jeg at jeg ser hva det er, ja. Dritkult! Flott. Gratulerer.